I dag skal jeg vise frem denne 2x5 meter smarte LED-stripen fra Deltaco. Det aller kuleste med denne er hvor mange muligheter du har for å stille både lys og farger akkurat som du vil, enkelt, gjennom app. Først skal jeg vise hva du får med i pakken, og hvordan du setter det hele opp. Deretter skal vi se litt på appen og alle de kule funksjonene som finnes i den. Først og fremst så får du med disse to rullene, som på hver av dem har 5 meter LED-strip i seg. Du får også med en skjøtekabel, for hvis du har lyst til å ha strømkablene litt lengre. Bak på LED-stripa her så har du teip som du kan feste den hvor du vil med. Du får også med braketter og skruer, hvis du har lyst til å skru den fast. På støpseldelen av kabelen så har du en knapp for å rett og slett skru det hele av og på, og i tillegg tilkoblinger til de to ulike LED-stripene. En relativt viktig ting å få fram om LED-stripene er at de kan ikke kuttes. Når du har koblet til LED-stripene til strøm for første gang, så vil de blinke rødt, sånn som her. Det betyr at de ikke er koblet til noe via Bluetooth. Så det du må gjøre er å laste ned Deltaco Smart Home-appen og inn her for å koble den til. Ok, så når du er inne på appen så må du trykke Allow All. Add device, tillat, så trykk tillat på alt som er her. Turn on Bluetooth, go to set, OK. Så vil enheten dukke opp med en gang hvis den blinker rødt. Add. Så må du koble den til internett. Når du har satt opp LED-stripa, så kan den slutte å blinke rødt og bare lyse. Så da har vi tilgang til alle de funksjonene som er her. Og det første vi kan gjøre er å skifte farge. Selvfølgelig, du kan velge fritt mellom det her panelet med farger. I tillegg så har du mulighet til å slette visse deler av LED-stripa og erstatte de fargene som var der med en helt annen. Hvis du ser etter litt enklere måter å velge farger, litt for mye å velge mellom, så kan du gå over på Color Card her og velge mellom et litt mindre utvalg. Du har også Combinations, som er ferdiglagde fargekombinasjoner, som du kan trykke på her, finne den du liker best. Og så videre til kanskje det jeg synes er kulest, og det er showfunksjoner. Her har Deltaco ferdiglaget masse forskjellige shows med ulike farger. Veldig kult, og du kan til og med lage egne shows hvis du vil det. Litt mer avansert, skal ikke gå gjennom det akkurat nå, men det har du altså muligheten til. De ulike showfunksjonene passer til mange forskjellige slags sammenkomster, som for eksempel Halloween, som jeg har stilt inn her. Takk for at du så på, så håper jeg at videoen har vært hjelpsom.